Operatøren Knut Hauglands egen beretning av Knut Haugland. Dette er historien om Knut Haugland, som var en av de sentrale aktørene under tungtvannsaksjonen på Vemork. Han deltok senere på Kon-Tiki-ekspedisjonen og realiserte både museet på Bygnøy og hjemmefrontsmuseet på Akershus festning. Har litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.